Den viktigste saken for meg denne landsmøteperioden har vært å jobbe for gode, forutsigbare og rettferdige rammevilkår for våre medlem barnehager, slik at de kan drive med høy kvalitet. Det er viktig å komme på landsmøtet for å si den mening og for å vise at vi er et sterkt og samlet PBL. Så bli med!